kommer fra Amerika, travler LA, alt er så stort og gedigent og glamorøst og sånne ting, så kan jeg komme til Norge og være hos min søster. Det er over 40 år siden Lillian Müller var Playmate of the Year i Playboy Magazine. Nå har hun blitt 67 år, og ser ikke bare med et smil tilbake på tiden med Hugh Hefner. For jeg var aldri fornøyd når jeg var sexsymbol og jobbet med Playboy og bodde hos Hugh Hefner og alt det her. Jeg var ute i verden og filmet og var populær såkalt og hadde en god del penger i banken og sånt. Det var alltid noe som manglet. Jeg ble jo etter hvert veldig depressiv og fikk angst og sånn også da. Men nå pryder hun igjen innsiden av bladet, i Playboy sin høstutgave. Det gjør henne til en av de eldste Playboy-modellene i historien. Og i intervjuet snakker hun om sin reise fra sexguru til helseguru. Når jeg bodde på Playboy Mansion, jeg våknet opp med Hugh Hefner om morgenen. Vi hadde filet min young, med stekte champagne-younger. Til frokost. Og så da gikk jeg ett år totalt 100% veganer. Kroppen fikk jo sjokk. Og diabetes 2 gikk vekk. Jeg har ikke hatt tegn til diabetes 2 siden. Jeg har blitt sjekket av leger. Jeg tror det er en fagenskap. Hun sverger til et plantebasert kosthold og har nå samlet all sin kunnskap i boken «Si ja til livet», med cover fra Santa Monica. Og nå skal vi prøve å gjenskape den coveren. Gå ut her, da. Så bossete du er der, Kristoffer. Gå ut der, har du hørt på magen sin at jeg sier det til en 67-årig pensjonist. Altså, Kristoffer, jeg tuller mye i livet mitt, så du må ta alt med en, ja. A grain of salt, som det heter. Lillian har også en noe alternativ oppfordring til norske sykehus. På sykehuset i dag, der burde det bli mer økologisk mat. Men et menneske går inn der som er svagt allerede, for eksempel skal ha en operasjon, og så skal det menneske komme seg igjen etter en operasjon. Hva med det å gi det menneske økologisk saft, råsaft, som er så enkelt som bruker opp kroppen så fort? Investere kanskje litt mer i økologisk mat på sykehuset, og på eldrehjem og pleiehjem, og litt mindre på medisiner. Så skal jeg liksom stoppe der, da jeg sier ikke... Nå bare går vi. Nå tenker jeg bare for, hva skal jeg gjøre in the fabulous 70s? Så jeg vil bare si til alle folk, ikke la det med en kronologisk alder stoppe deg i det hele tatt. Ikke la det stoppe deg å drømme, legge planer. Det har vært veldig gøy å bli norsk helseminister forresten. Men jeg vet jo at du smiler nå, du er 25 år, og du vet jo hva med meg, ikke sant? Og min mage, nei, nå vil jeg bli helseminister, må jo være galt. Men det er ikke så galt allikevel, hvem vet hva som skal skje i fremtiden?